Vi er jo i skogen, og i skogen er det så nydelig. Masse snø og mange spots. Har du hatt hjemmekontor? Jeg har hatt hjemmekontor. Skal du være på mitt hjemmekontor? Det er rett baki her. I år har det jo vært hjemmekontor. Det har vært ganske nice. Jeg hadde lyst til å bruke nærområdet her da, til å lage en fet part da. Da har du jo mulighet til å kjøre mye mer snowboard i stedet for å reise deg. Det er jo streetkjøring, da kjører du på snowboard på hva enn du har foran deg, og ofte så bor du jo bare i byen da. Og da har du jo byting rundt omkring. Bor ikke i byen lenger. Her er skau. Og jeg må kjøre snowboard. Kom igjen da. Så da kan man kjøre litt street i skauen rett og slett, ass. Ideen hjemmekontor er jo god da. At man skal jobbe hjemmefra og ikke reise så mye. Det blir mye tid på reising. Bortkastet tid. Apropos kaste bort tida si. Sitter i kø på vei hjem fra jobb. Står i kø når du har kommet deg i bakken. Og så er det jammen med kø i vaffeldisken etterpå. Kom deg skabbe, du kan ta med kaffe og vaffel selv og shredde så mye du vil. Mega! Oi, oi, oi. Det var kult.
Det jo en knallgod ting med skogen da. Den ganske lett å komme til. Så alle får blitt med. Og jo flere kloke eller idiotiske huer du har sammen, jo morsommere ting kan du finne på da. Thank you.